ser vi jo på denne haren da, som jeg mistenker kanskje er en kanin, men jeg har ikke et peil. Han er ikke det, skjønner du, for når han hopper Store, av fine gårde, ører. så ser du at han har de lange beina som ikke stemmer med kaninen. Kaninen er mer lodne. En hilsen til mor om at hun ikke har hallusinert. Her er beviset. Nå ser du at det er en hare. Vent, han hopper av gårde nå. Nå fikk jeg akkurat det. Du ser at det er en hare når han løper. Men jeg har ikke lyst til å jage den. Men se nå. Når han reiser seg nå, så skjønner du at det er en hare. Og ikke en kanin.